Skal vi hoppe samme sted, eller skal vi hoppe hvor... Ja, ok. Jeg sier ikke hvor jeg hopper. Men vi kan snakke det som, da. Da. Ja, ok. Kom til dæve. Hvem som dæve først? Nei, vi bare ser. Det er litt funnig, for vi kan drepe hverandre også. Nei, det sier jeg ikke. Nei. Jeg nær Tomato Town. Nei, men det er jeg faktisk. Ja, jeg har 20 liv igjen, for det er hvorfor du har hanket meg. Nei, jeg har fullt shield, så det går fint. Jeg vet ikke jeg, det bestemmer du selv. Jeg tok nettopp en ude. Hvor mange kills har du? Jeg har to. Jeg eier. Hva slags skin har du? Ah, ok. Ja, og hjemme. Hva gjør den? Hvor er du? Hva gjør du inn til tid? Ser du meg? Der var du. Tactical submachine gun eier. Er det noen suspekt etter deg? Ikke meg heller. Jeg hakket han ene til døden, og så tok jeg den tactical submachine gun og drepte han. Han tok ikke et eneste liv på meg. Den skyter helt sykt fort. Og så tar den 16 liv per skudd. Nei.
tenke på nærme. Du skjønner at hvis du, hvis en sånn skudd tar 13, eller 16 damage, og så er det 35 skudd på et magasin. Kan du tenke deg da? Akkurat. Hvis du skyter konstant på og treffer hele tiden, så dæver det ganske fort. Vi må si, vi må oppdatere litt også da, hvor vi er. Du dæver. Å, du er lootlake. Og du er dev. Hå? Nei, Ren, du må flykte. Altså flykt? Jeg har en legendary silence pistol, en vanlig assault rifle. Du er dev. Det er så stikk. Ja, men vil du heller tape? Nå. Seik. Jeg har fire ekstra skilt, ja. Ok, jeg kan si hvor jeg er da. Jeg er nærme Tomato Town i de der husa. Kjellerhusa. Hallo. Ser du meg? Hvorfor det? Ja, jeg fikk, jeg har to fortsatt. Jeg kan vinne det her. Ja, jeg kan vinne det her. Fy faller jeg kommer inn i. Åh, jeg kommer inn i, åh, jeg kommer inn i, åh. Åh, hell me. This motherfucking, motherfucking bitch gonna win this game, no? Fuck my ass, fuck my ass, yeah, fuck my ass. Fuck my ass, fuck my ass. Det er 22 igjen på meg. And I'm gonna win, I'm gonna win, I'm gonna win. I'm gonna win, I'm gonna win. Hvem snakker du med? Og jeg lever med to kills, og det er 19 igjen da. Det er 19 igjen. Jeg er så vidt. Jeg vet ikke hva han sier, jeg hører bare mumling. Hallo? Ja, ta ut Mikkel. Det er 18 igjen. Det er 18-1, det er 18-1, det er 18-1, og jeg har 2 kills. 18-1, og jeg har 2 kills. 18!
jeg spille med litt trim? Kan jeg spille med trim? Ja, hallo? Jeg så plager jeg litt der, da.
bla bla. Dabbe. Ah, gesund, gesund.